vet så helt om vi på riktig sted da, men vi har fått en hund. Vi har fått en hund, og det ser ganske riktig ut. Vi skal besøke en som heter Jan Inge. Inge Stian. Unnskyld, vi skal besøke en som heter Inge Stian Fjærvik, og han han vel kjent som cowboymann og karaokemann. Jeg vet ikke om det. Karaoke-cowboyen. Karaoke-cowboyen. Kødde. Ja. Og her ser det ut som det i hvert fall bor noen som holder på med noe utenom det vanlige. Så det er bare å gå inn. Ja. Og bank her på. Spennende tilholdssted. Det står jo Fjærvik på postkassen. Det er jo et kjempegodt tegn, jeg. Hei, hei. Ja, det er ikke noe tvil. Se her. Er det Inge Stian? Ja. Hei, Bård. Hyggelig. Her har du fått det fint. Vi gjettet at det var her du bodde. Ja, ikke dårlig det. Det er ikke dårlig. Ja. Dette er helt på lager til studio. Du har studio, vet du. Og du har studio. Se her. Se på han. Her synger du karaoke, vet du. Ja. Yes. Står du veldig mye alene her og synger, liksom? Ja, stort sett. Ja, det er det, ja. Og så madammen da, hun er med. Å, hun er det, ja. Ja, for du har karaoke-show. Ja, skal du i rundt med karaoke-show, så må du faktisk opptre en god del selv. I can hear a call each time the cold wind blows. Jeg har aldri sett et karaoke-studio før. Nei. Men bruker du de walkie-talkiene der aktivt i karaoke-greiene? Nei, det er dere jakt. Cause what she's doing now. Har du lyst til å egentlig bo i Amerika? Dere helst kunne tenkt meg å bo, det er Thailand. Thailand? Ja, på toppen av alt. For der er det western-miljø. Er det det? Nå har jeg aldri. Så du er tiltrukket av western-miljøet på Thailand? Ja. Så du er en slags thai-cowboy-karaoke? Ja, det kan du kanskje si. Ah. Savetikrap. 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 Eller noe annet da? Nei, jeg kan litt dagligdags ord, som at det er sulten og sånn forskjellig. Ja, hvis du er sulten, hva kan jeg si da? Jo. Ja. Men hvis det blir spurt på thailandsk om jeg er sulten, ja. Humane. Humane. Ja. Og hvis jeg da er sulten, så sier jeg hu. Hvis jeg ikke er sulten, så sier jeg mei hu. Veldig merkelig greie, da. Jeg vet ikke hvor nærme jeg kan komme med mikrofonen. Går det an at du tar skjermen bort sånn også, sånn at du synger i retning oss? Hvis du står sånn da. Last time I saw her it was turning colder. But where she's now I don't know. But there's something about this time of year that spins my head around. What she's doing now. Det var virkelig fint, det. Ja. Du har en fin country-stemme, da. Prøver han så godt jeg kan. Nei, men... Du tenkte å synge i band og sånt, da. Hvis den får sjansen, så skjer jeg ikke borti fra det. Har du skrevet noen sanger selv? Nei. Det har jeg ikke, nei. Ikke jeg heller. If tomorrow never comes... Er det den? Ja. Den kan du synge, Vegard. Den kan du. Det er du som skal... Nei. Det er du som bestemmer. Ja. Nikita, det går kjempefint. Flott. For dette med å lage TV sånn, handler jo om å ikke ta seg selv så høytidelig og gjerne være, ikke være så redd for å drite seg ut. Jeg føler at jeg er på vei inn i det akkurat nå. Jeg synes man skal ta seg selv litt høytidlig, så jeg setter meg i sofaen og ser på deg. Oh, Nikita, you never know anything about my home. I never know how good it feels to hold. Oh, yeah. Pinlig stykke TV-historie. Skikkelig artig det, da. Jeg kan jo hente en ting. Hente en ting? Okay. Ok, du kan få lette hente en ting. It's a gun. It's a gun. Fy flate. Er det Smith & Wesson? Ja. Så er det på... 357 Magnum. Fy. Kan du snurre med han? Nei, ikke noe som er spesielt godt. Ja, men du har jo en runde. Fy fløte. Har du kula og sånt da? Ja. Går det an å skyte med den ute? Ja. Og kan vi gjøre det etterpå?
På Blink? Det kan gjøre det. Ja! På tinnboksa. Har du boksa? Ja, jeg har noe i alle fall et eller annet vi kan sette opp til det, tror jeg. Det er bare ett lite spørsmål. Har du drept noen? Mhm. Nå er det. Ja, men bare dyr. Ja. Ja, men mennesker? Nei. Litt. Ikke? Nei. Ikke lemlestet en gang? Nei. Ganske stille og foreldre person. Forbanna wannabe. Watch the ass coughing, motherfucker, go down as well. Ja? Nå er det main man. Går du ofte sånn rundt i byen og sånt? Med den der på hofta? Nei, kanskje ikke med gunneren, men med cowboyutstyr. Det henger seg. Det gjør det. Hvilke reaksjoner får du da? Nei, folk kikker. Ja, du gjør det. Det er stengt. Det sitter noen folk her inne. Han sier det er stengt, vi sier det er åpent. Nei, det er stengt. Nå kommer vi til stengt butikk. Vi kommer egentlig til stengt butikk. De stenger her for en stund siden. Men en gang de så deg, så var det bare, kom igjen, stig på. Ja, ikke dårlig det. Nei. Talket bare Wallfield. Ja. Skal dere ikke ha cowboymat? Vi får gå og finne litt cowboymat, da. Der er det, vet du. Chili beans, det blir vel helt feil. Det er meksikanerne. Er ikke de du skal skyte, egentlig? Er ikke meksikanerne man skyter? Ja, jo. Ja, det er jo. Det er vel det, ikke sant? Okay, hva er det du kjøper nå? Bønner. Kaffe. Tomatsås. Ja, kaffe. Det må vi ha. Bacon. Og litt lungemat. Tusen hjertelig takk for at vi fikk komme på besøk. Jeg synes toppunktet var det med skytingen. Ja, det var det gøyeste. Det var sinnssykt gøy. Gjort på lenge. Vet du hva jeg anbefaler deg nå, når vi stikker? Gå bort og ta en prat med de indianerne der borte. Eller skyt de, egentlig. Ja. Jeg liker ikke helt trynet på dem. Ha det bra. Ha det bra. Takk for oss. Ja. Hei. Hei. Der kjører en lonesome cowboy into the night med sin jernhest. Han toppet virkelig det jeg trodde det skulle være, altså. Han er skikkelig gøy. Jeg har litt problem med å definere navnet på han, men det blir som en slags våpengale thai-karaoke-cowboy-mann. Lungemosejegeren. Lungemosejegeren. For en fantastisk skrue av en fyr. Inge Stian. Inge Stian. Var det gøy for å skyte, eller? Ja, det var kjempegøy. Jeg fikk det jo litt til, også. Ja, du gjorde det.